1963 er året for politiske vaktskifter. Einar Gerhardsens tredje regjering går av etter at den ble felt på Kings Bay-saken. Det åpner veien for en borgerlig firepartiregjering under ledelse av Jon Lyng fra Høyre. Men Lyng-regjeringens levetid ble bare 28 dager. Publikum sto i lange køer utenfor Stortinget, der fjernsynet for første gang overførte en debatt direkte. Årsaken til mistilliten var Kings Bay-ulykken på Svalbard året før, da 21 arbeidere mistet livet. Gerhardsens regjering ble holdt til ansvar både for ulykken og for mangelfull informasjon til Stortinget. Etter valget i 1961 var Arbeiderpartiet i mindretall, og det nye Sosialistisk Folkeparti satt som tungen på vektskålen. I en dramatisk nattetime i Stortinget gjorde SF-lederen Finn Gustavsen det klart at han ville stemme for mistillit. Og jeg må si, jeg er takknemlig for at statsministeren snakket så rett ut, fordi det gjør meg helt trygg på at vår standpunkt er riktig, om jeg noen gang skulle ha tvil på det. Herr Nybø frafaller. De som stemmer for herr Knutsons mistillitsforslag, svarer ja. De som stemmer mot, svarer nei. Her voteres. SF stemte altså for mistillit. Gerhardsen fikk flertallet mot seg i Stortinget og måtte gå. Hvordan reagerte du selv på at nettopp en arbeidsulykke skulle danne grunnlag for parlamentarisk mistillit? Det er klart at det gjorde vondt at sånn skulle hevdes. Og hvis noen kritikk har vært uberettiget, så var det den. Altså, det holder jeg fast ved, og jeg sa den gangen i forbindelse med debatten, og jeg står fast ved det, at når det gjelder historiens dom om den Kingsberg-saken, så vil den komme til å bli en annen det stortingsflertallet den gangen kom fram til. Hvordan hadde du inntrykk av at Kingsberg-krisa virket på Einar Gerhardsen? Da synes jeg det glapp. Jeg kan huske at han kom i gruppa og sa at han var i tvil. Tvil om hvordan vi skulle håndtere det. Og det var noe helt nytt, altså. Han var jo ellers, virket ikke på oss som han var i tvil, og dessuten så var han jo en mester til å analysere alle slags politiske bevegelser og saker, hvordan de ville virke hele det politiske kartet igjennom. Men nå, da var han i tvil. Ja, det han tok seg nær av, det var at så mange av anklagene mot ham tok formen av beskyldninger for skjødesløshet når det gjaldt arbeidernes sikkerhet der oppe i Kingsberg-gruppen. Det gikk voldsomt sterkt inn på ham, at han av alle mennesker skulle ha vært skjødesløs eller hatt ansvaret for en skjødesløs behandling av arbeiderne. Det tok han svært hardt, så husker jeg. Og det var en tvers igjennom urettferdig anklage. Hadde du på den tida kjensla av at det gikk mot slutten av den lange styringstida for Arbeiderpartiet? I det øyeblikket mistet flertallet. Kunne naturligvis si det, at da var en epoke slutt i norsk etterkrigspolitikk. Det var da det skjedde. En annen ting er at det var neppe mange i Arbeiderpartiet eller Arbeiderbevegelsen i det hele tatt som den gang tenkte seg muligheten at SF skulle stemme sammen med de borgerlige imot en Arbeiderparti-regjering. Men vel, de vurderte det slik, og det var for dem som for de borgerlige en ren politisk vurdering, og ikke først og fremst arbeidsulykken på Svalbard som var begrunnelsen. Og jeg forstår dem, og jeg skal godta at for dem var det kanskje rimelig at de utnyttet en situasjon som ble lagt opp i hendene på dem, som Finn Gustavsen den gangen gjorde.